rundt dette oppgjøret her. Vi hadde Lasse Nordås Gate. Han starter på benken for Glimt, men skal være klar for Tromsø 1. august. Det har vært noe av opptakten. Vi får se om denne gjengen her får vært på jobb i dag. Dramatikk kan det fort bli. Møttes to ganger før denne sesongen, og da har det endt med 2-3-2-seire til Glimt. Nå er Tromsø her for å jakte revansje, og vi er i gang. Det kan bli heftig dette her, Endre Olav. Det beste laget i landet mot store positive overraskelsen denne sesongen. Som du sier, så ligger det litt ekstra bak. Ikke bare gammelt rivaleri, men også ferskt. Om ikke hat, så i hvert fall ondt blod. Ja, definitivt vært det. Det er Glimt som går i angrep. Albert Grønbæk er i kanonform. Men inn til Haugård. Fornyet tillit igjen. Sondre Brunstad-Fet som så frisk ut nå, Bohemians. Ja, helt logisk nå at han får muligheten, og han har sett bra ut også etter han kom tilbake fra skade. Og uten Hugo Vettlesen så er han jo veldig viktig også for Glimt. Erlien flikker den videre. Tromsø med en imponerende 3-1-seier sist over Brann. Glimt spilte kamp i midtuka, ikke lenge siden, og de har bare gjort to endringer på laget siden den matchen. Mangongo som går seg fast. Petar Antonsen har vært bunnsolid i Eliteserien den sesongen. Som vanlig i sin 3-5-2-formasjon, hvor Painsil etter hvert har blitt venstre wingback. Så Antonsen litt innenfor han. De har ikke noen venstrebeinte midtstoppere, men de har en del gode venstrebeinte spillere lenger frem på banen. Blant annet Ruben Yttergaard Jensen også selvfølgelig. Det er veldig artig at du har to bysbarn i tillegg som kaptein for hvert sitt lag i et oppgjør av denne størrelsen. Her kommer bakromsballen. Den er vinklet for svagt. Han merket det før kampen. Jo flere folk, jo tidligere de ankommer. Ofte betyr viktigere matcher. Og her var det full trøkk fra start. Og Gaute Hellstrup, han var klar for match. Det har vært mye i media den siste tiden. Først var det LSK som snuste på. Skrev fornyet kontrakt med Tromsø. Og ut og melter på Lasse Nordås. Vi spiller på. Ser ut som at Øyvann har tatt plass helt i hjertet av den trioen bak der, hvor Suchet er ute. Da har Anders Jensen kommet inn på venstre av de. Forventer selvfølgelig et Tromsø-lag som er litt mer direkte. Da. De er jo det enn hva Bodø-Glimt er. Bodø-Glimt det mest ballbesittende laget i ligaen, mens Tromsø er ganske direkte og har litt mer effektiv fotball i fokus, med færre passninger og litt flere sånne. Og den da, Jao Painsil har høy fart, men landslagsbekken Friis Mbangomo faller flott av. Ja, skulle stille med tempo fremover Bodø. Det lyktes de veldig godt med i midtuka. I Europa Kvalik. Selv om Tromsø kan være direkte, så bruker de ofte lang tid da i før de slår om ofte. De står her litt med Haugård. Mens de venter på gjennombruddet. Kjent med sin egen formasjon selvfølgelig. I offensivt så står det som en slags 3-3-4, hvor disse wingbackene går veldig høyt. Her er det bare slurv som gjør at de mister ballen, men normalt, som du sier, så er de dyktige til å spille seg fri. Og så er det gjerne ikke så mye i orderi. Da skal det gå ganske fort fram mot mål.
Sør på 1-0-gålen mot Brann. Holdt ballen lengre I bakre rekker, og så eksploderte de fremover. Nå Glimt. Sondre Fett ruller ut til Amal Pellegrino. Patrick Berg. Isen Mangomo. Chipper den inn. Godt forsvarsspill av Tromsø. Ja, det brukbart forsøk av Mangomo. Den relativt enkelt for Vesterlund. Det på motsatt side der, som får kroppen inn I Pellegrino. Udramatisk. Fyrverkeri av en match sist de møttes på Aspmyra. T2 til Glimt I åttedelsfinalen I cupen. Og her Tromsø som starter godt. Vesterlund med et godt initiativ ute på høyre siden. Får den I retur. Sitter ikke I rytmen. Det svagt til slutt, dårlig innlegg av Vesterlund, men det som bra av Tromsø, det å få satt opp Ruben Yttergaard Jensen rettvent uten press på seg, og med et gediget bakrom, og bevegelsene kommer, så kan det bli skummelt. De har ikke vært presise nok akkurat I de passningene hittil, men det har vi sett I flere glimtkamper, at der det absolutt mulig å straffe dem. De spiller risikabelt. Sånn, det fett. Legger den igjen. Den man går nå. Espejord med et godt gjendegg, og så Albert Grønbæk, han skarp. Amal Pellegrino. Han får seg en kakke på foten der, Albert Grønbæk. Skåret igjen I Europa-kvalikken. Fire goller på fire siste I alle turneringer. For et vær og da man har fått servert til denne matchen. Skikkelig sommervær I Bodø. Det ofte sånn gitt når det dårlig I resten av landet, så det bra her og omvendt. Dette her har vært en nydelig dag. Helt fantastisk. Patrick Berg har ledig plass ut mot Pellegrino. Så prøver seg mot Vesterlund. Flytter ballen godt her nå, Glimt. Sondre Fett. Sørli. Så kommer gjennombruddet. Ballen inn på tvers, og det ropes på hens. Spillet vinkes videre av Tore Hansen. Første øyekast sånn som en aktiv skulder. Da. Det jo lov om vi får se det en gang til. Så kan vi felle en dom også. Det et bra initiativ da, av Wembangomo. Innlegget der. Sånn som treffer på overarmen, ja, eller skuldra. Klapper på drakta der. Ja, det en veldig fin match mot Brann Øyvand. Ulykksalig satte ballen I eget nett. Han var god på tre poeng. Det ble igjen I Tromsø. Nå skal han inn I midten av trebekslinja med Syche ute. Forløpig har de stått godt I den rollen. Han valgte Pellegrino. Patrick Berg, den chipen gjennom. En konsentrasjonsprøve for midtstopperne til Tromsø. Det blir et hjørnespark for Glimt, og de tar den kjapt. Holder tempo I det. Lar ikke Tromsø hvile. Slik blir det sjanser av. Litt småpanisk forsvarsspill, men det holder.
på Aspmyra, men man merker at dette her noe ekstra spesielt, dette oppgjøret. Flott gjort av Sondre Fett. Det gjennombruddet godt. Ja, Pinsel har tempo. Han følger Sørli til døra. Ja, det skal han være glad for. Jeg ser jo et eksempel på at dueller som ofte oppstår når de spiller med disse formasjonene jo sidemidstopperne til Tromsø som støter opp I indreløperne til Glimt. Og der var Jensen litt sent ute mot Brunstad Fett. Det kunne ha blitt skummelt, men heldigvis for Jensen så hadde Pinsel både oppmerksomhet og fart I orden der. Mye venstre vingbekk, mye løping I den rollen for Jao Peitzil. Ut med kramp etter 60 minutter mot Brann. Han løper sakna seg så lenge han har krefter. Så man kanskje hadde foretrukket å spille hakket lenger frem I banen. Han har vært solid I vingbekk-rollen og blitt bedre og bedre. Haugård jo helt iskald. Se på Haugård. Trekker på seg press. Frispiller Øyvang, og så crosspassning til Jao Peitzil. Sitter ikke I mottaket. Ja, svak ballbehandling, men en ganske effektiv måte å spille seg løs. På den måten når du har en breddeholder I Peitzil, og så en midtstopper som får ballen såpass greit når keeper med I oppbyggingen. Skaper et overtal, han står også langt ute. Valstedt står langt ute her. Tidligere I sesongen, da skårer han Val Pellegrino fra egen halvdel. Så det kan også straffe seg med keepere som opererer som utespillere på Aspmyra. Magomo kommer seg ikke forbi Kent Are Antonsen. Men ikke hatt noe kjempestart på kampen med Magomo. Hatt et par tre feil med ball. Det en god ball. Her glipper det hos Glimt. Ja, nære på. Vestelund med et godt initiativ der ute. Haugård har en helt rå fot. Stor rekkevidde. Ja, det ikke første gang vi har sett den passningen og det I løpet, og det blir ikke siste heller. Begge vingbekkene til Tromsø har vært aktiv I åpningen, men slitt litt da med å få touchet til å sitte de første 12 minuttene. En vanlig måte for Thiel å skape sjanse på denne sesongen å komme seg høyt I banen effektivt med en sånn type passning, og så ettertrykk mange gode bevegelser bakfra. De skåret jo sånn her blant annet I cupen. Effektiv. Kjetil Knudsen med brillene på plass I solveggen. Etter Ølstrup. Ikke veldig imponert over at Glimt tentet Lasse Nordås tilbake for å sitte på benken for Glimt mot Tromsø. Når han klar for Tromsø om et par uker. Han har fått klarsignal til å trene med det. Her vil Albert Grønbekk. Forsvarsspill av Jostein Gunnarsen. Hadde en praktkamp mot Brann. Gunnarsen igjen. Amal Pellegrino plukker opp andre ballen. Patrick Berg. Flott entørnspill fra ham. Så ser vi. Får et langt touch der med Magomo. Det var Peitzil for frispark. Klappet med ballen I starten. Pris ved Magomo. Ukarakteristisk til han å være. Normalt venn med ballen. Ja. Hadde et nydelig forarbeid før 1-0. I hjemmekampen mot Bohemians. Da satt touchene bedre. Prøv på et nytt gjennombrudd. Godt forsøk.
Ja, greit. Det mulig å bryte helt igjennom der, altså en bedre passning fra Yttergaard Jensen. Inn I banen, vipper den mot Amal Pellegrino, men Haugård han leser ballbanen. Ja, enkelt det fra den store dansken når ballen kommer med såpass mye skru og luft under seg. Et par fine angrep nå glimt uten noe sjanse ut av det. Dette bra av Haugård. Helt over til Vesterlund. Kan gå på skudd, velger passningen mot Erli. Bryter Patrick Berg den, men fin inngang på matchen for Tromsø, synes jeg. Vært tålmodige, og de seg selv. Her til å kjenne igjen. Leo Pinsel mot Vemangomo. Det ikke sikring først her. Søker man Fredrik Romsås, som ikke får ball, ikke har vært så mye involvert I åpningen. Tromsø-spissen, Jakob Napoleon Romsås. Kommer jo inn I starttelvern mot Brann. Jakob Napoleon Romsås. Mike Traoré ble skadet under oppvarmingen. Mike Traoré fortsatt skadet. Napoleon Romsås skårer 2. Han starter her igjen. Det hans andre eliteseriestart. Sammen med nummer 27 Gjertrud Dahl der opp for Tromsø. Andre eliteseriestart, så de gode. De fortsatt ferske. Deilig å få disse kampene her. Jakob Napoleon Romsås jakter. Isømann Gomo. Albert Grønbekk, han løper mye, han tar på seg, og så søker han gjennombrudd. Jan Kainzi. Her mister til Sørli. Tar han kvikk. Da holder ballen I egne rekker. Vesterlund blokkerer forsøket fra Amal Pellegrino. Det små rufsete der fra Painsley, men han kommer seg så vidt inn I situasjonen og får kroppskontakt med Sørli, så da blir det ikke veldig skummelt. Oi! Dette Gjertrud Dahl, han 17 år. Kentar Antonsen drar gjennom, da blir det plass ute hos Jan Painsil. Det ikke sikring nå. Kan prøve seg. Han rask, men det Brise Magomo som faller flott av. Løper med. Erlind. Her blir offside først der. Ganske snorrett og fin linje bak hos Glimt. Erlind ble fristet og tuslet inn I offside. Står høyt her nå på Glimt og Tromsø og profiterer på det. Erlind får ballen.
å spille mot Tromsø, for de holder opp til ballen lenge bak her og ikke blir for utålmodige. Da kan det bli muligheter, man blir for utålmodige mot dem. Jeg synes de har startet veldig bra, Tromsø. Våger å stå høyt og har fått betalt for det, fått tilbake ballen. Klare sjanser enda, men en relativt jevn kamp etter 20 minutter. Det bra gjort det på Aspyr av til. Å, det her flott spill. Dette her helt glittrende spill. Se på Erlien! Og der 1-0 til Tromsø! Napoleon Romsås! Han gjør det igjen! Nå erobrer han Aspyr! Jakob Napoleon Romsås, dere! I sin andre eliteseriestart gjør han sitt tredje eliteseriemål. Sender Tromsø I føringen I slaget om Nord-Norge. Ja, det tålmodige til, og så bryter igjennom. Veldig enkelt og greit. Det en nydelig passning fra Kent Are Antonsen, og så følger de opp. Først det Erlien. Bra redning av Nikita Haikin, men... Avslutning nummer to, den kan ikke gjøre noe med. Han I fyr og fremme Napoleon Romsås. Ja, fantastisk frispilling. De bare bearbeidet, og så kom dette taktskiftet. Kjapp fotball I lengderetningen. Med sluttprodukt. Sikker på at de holdt ballen I laget helt fra de vant den høyt, når de ble stående høyt med laget, så var det et langt tilangrepp. Ja, de hadde 22 trekk før 1-0-gålen mot Brann der. Det var mange trekk før den scoringen her, og... Det var ikke tallet, men det var ikke få. Angrep fra Tromsø. Nå må Glimt slå tilbake. Det kan de fort finne på å gjøre også. Ja, det kan bli en ny klassiker dette her. Ja, nå har vi denne situasjonen her før mot Tromsø denne sesongen. Tok ledelsen faktisk 2-0 I åttedelsfinalen for cirka en måned siden. De klarte å grabbe frem en 3-2-seier likevel, Glimt. Ja, det ikke noe nytt for Glimt dette her. De startet svagt mot Brann, og det var det Brann som var best. Og så lå de under med 2-0 mot målene også og kom tilbake. Bjørtøft. Bryter Jensen helt strålende. Det blir frispark. Jeg tror det faktisk Glimt-valg. Ja, Tore Hansen mener at Jensen satser litt vel tøft inn der. Kanskje vise knottene? Ja, jeg vet ikke, jeg synes det så rent ut. Ser jo veldig greit ut. Kan ikke skjønne at det skal være en frispark mot Jensen. Han hopper jo tøft inn, men han bruker ikke knottene. Han sparker ballen vekk og trekker seg faktisk litt også. Knekker av høyrebeinet litt rann. Merkelig. Som denne matchen. Ganske bra fotballspiller også. Skal ikke stå på fotball på Scholzen. De får... Stole på ham I den situasjonen, selv om jeg enig I at akkurat den var litt merkelig. Albert Grønbæk. Ikke bare en, men to som klare for å gå I den duellen her. Oppoffrende forsvarsspill, det har vært Tromsø sitt. Det var denne sesongen. De har tatt ledelsen mot Glimt to ganger denne sesongen. De har tatt 3-2 begge gangene. Kanskje skal det lykkes I dag. Thank you.
Özil våken med skjermer den ut. Norvold-gutten, Bjerke-gutten. Den der blir fin. 5. august. Strømsgodset Vålerenga. Kommer på løpende bånd. Tyrker helt lite den matchen, eller? Flott langpassning. Vestilund løper fra dørlinje til dørlinje i et bankende kjør, men Bjørkan gjør en solid jobb. Det er meget bra Bjørkan. Nå han mer klar over etter hvert hva som kommer. Da tok han ut et par meter. I svømmer Gomo. Høy risiko. Men treffer på passningen. Loda. På. Erlien. Patrick Berg gjør en solid jobb. Amal Pellegrino. Søker gjennom bruddet. Så det godt ettertrykk. Så får klarert med Bjørkan ha ball. Mange Glimt-spillere i boksen. Nå så mange Tromsø-spillere. Takk i laget. Sentralt er Tromsø, og det der Glimt ønsker å spille. Men de får ball i retur her. Godt gjenvinningsspill fra hjemmelaget. Så kommer skuddet. Får hodet på den. Berg igjen. Den klareringen, den var distinkten fra Kenta Antonsen. Nå var han ferdig med å bli trykket bakover. God venstrefot kan brukes det mye, vet du. Skikkelig god klarering. Det mange trenere som setter pris på. Jeg tror det var en ganske stor sjanse faktisk der til Bjørtuft. At han ikke traff ballen skikkelig og hendte han ned i skulderen. Eller ikke traff med hovedet, bare traff den i skulderen. Men det var godt slått corner. Løp til Mbagomo. Snudde to ganger mot Tromsø denne sesongen. Glimt, og de har også snudde flere andre ganger. Tunner 5 ganger først da, i Eliteserien denne sesongen. De har klart å snu 4 av dem til poeng. 2-3 poengere, 1 uavgjort. God jobba med Mbagomo. Tromsø har vært ganske solide til å forsvare ledelser. De har tatt ledelsen 6-8 ganger før denne sesongen, og 6 av dem har de vunnet. Bare et tap. Mbagomo. Nå tråkler han seg godt forbi. Nå sitter touchene bedre. Så er Amal Pellegrino til Grønbæk. Her er Grønbæk farlig. Vestilund. Det er en fin jobb der. Sammen med Hjertedal og de andre. Ja, Grønbæk. Han er stille og selvtillit. Får litt av bidra til Mbagomo. Brunstad fet, Mbagomo.
tykker Tromsø veldig her nå, Glimt, og skuddet utenfor fra Patrick Berg. Distanseskuddene jo også bekreftelse for TIL, at de frustrerer Glimt I stor grad. Det ikke lett å spille vanlig varemerke I Bodø-Glimt-fotball når Tromsø forsvarer seg såpass lavt og såpass godt som de har gjort I en god halvtime nå. Uredd Yttergård Jensen får de ballene der. Det en god ball til Pellegrino. Klandrer I mottaket. Vesterløm. Napoleon Romsås her. Han slepen nå. Fine detaljer der fra Scheingutten. Sterkt til den suksessen de opplever denne sesongen. Skata Oslo-området bra og Ja, og Painsil hentet fra andre divisjon I Kjelsås, Napoleon Romsås fra Scheid I Obos-liga. Nå det Glimt, Brunstad Fett. Høytlesning fra Kasper Øyvang. Øyvang. Her I forkant der, Håket med nummer 20. Med håret bak øra I Midtforsvaret til Tromsø. Han spiller Grino. Holdes litt unna. Forløpig. Magomo, han sterk når han setter fart på den måten der. Det har vært et vedvarende glimttrykk, kan vi si, for første gang I kampen. Og har det spilt seg fram og campa på TILs mannandel. Sondre Sørli ned til dørlinja, det godt gjort. Napoleon Romsås. Godt forsvart av Odin Bjørtøft. Maner spiller I frem. Patrick Berg altså skal diktere denne matchen. Har jo Yttergård Jensen ikke langt unna seg. Men langt nok til å slå en presis ball til Sørli. Holder den inn nå. Hele ballen skal være ute. Det var ikke den. Den Bangomo. Kjapt opp. Strålende krosser til Sørli. Tror ikke den ute, men umulig å være helt sikker. Og så tror jeg den spretter opp I baken på Vestlund, skal vi se her. Det ser sånn ut. Ja, de som ropte deg var jo Glimt-supportere. Hadde vært klart hvis det var TIL-supportere. Espejord. Vært litt involvert. Tromsø-gutten, tidligere Tromsø-spilleren. Så kommer taktomslaget. Vesterlund I bakrom. Den har vi sett før. Napoleon Romsås. Hjertedal har en mulighet. Og den sklir av. Enkelt smelte seg inn I det rommet der det Albert Grønbæk som noe på etterskudd. Om det kommer selvfølgelig etter den lange ballen du snakket om, men da må indreløperne til Glimt som har vært oppe og presset ganske høyt, halse hjem igjen og havne på gæren side. Det jo en ganske god mulighet faktisk. Hjertedal har en god sluttfot og får skyte ganske upresset fra 15 meter. Traff ikke ballen. I hvert fall ikke godt nok.
match det her, 35 minutter. Favorittene, hjemmefavorittene jakter. Trøkk fra tribuneplass. Det var Gomo. Har mye kunstgress å løpe på. Da med seg Sørli. Sørli. Her gjør Jao Peitzel en solid jobb. Ja, det har vunnet noe på å stå høyt Tromsø, men der ser man også at Glimt er presise. Og treffer, så blir det gode muligheter den veien også. Peitzel, han klarer seg bra. Venstre Vingbekk. Veldig bra. Patrick Berg. Venstre er det været. Da slås det en ut på straffemarket. Så er det Sørli. Markerer et nytt skudd i Jostein Gundersen. Patrick Berg. Løyvann. Andre ballene er Glimtsinne. Bjørka. Kamal Pellegrino. Anders Jensen ender unna. Jamal Pellegrino igjen. Og så er Jao Peitzel sterkt der mot Sondre Sørli. Det er et massivt klipptrøkk. Men det er Tromsø som leder, og dette er skåringen. Ja, det var et flott Tromsø-spill. Et godt angrep før skåringen. Med alle de tre midtbanespillerne involverte, og de to spissene da. Jakob Napoleon Romsås til slutt, som får en ganske enkel jobb med å sette inn 0-1. Det de eneste store sjansene i kampen, tror jeg. Det var to av dem. Det sjansefattig til å være en hjemmekamp for Bodø-Glimt. Avslutninger fra hjemmelaget. Tre fra Tromsø. Tromsø har to på mål. Glimt har en avslutning på mål. Glimt har ballen 65% av tiden. Og spilt seg inn på siste tredjedel dobbelt så mange ganger som Tromsø. Så vet ikke et overraskende kampbilde. Her vi har Mal Pellegrino. Napoleon Romsås gjør en god jobb i forsvar. Så er det Erlien som jakter der oppe. Det er en bra startelver, og de har spennende typer på benken i Tromsø. Det er klart utover i matchen nå med Syche ute, Maitra og Re. Zakarias Oppsal, vi får se hvordan det utvikler seg. Spillere som garantert hadde fått minutter, tror jeg, hvis de hadde vært skadefrie. Flott tofots finte. Prøver å sette opp en vegg der også. Det er veldig lite rom der. Bjørkan. Er flott gjort av Bjørkan. Til dørlinja. Ut 45 grader. Albert Grønbæk. Forsøket blokkeres. Ja, de er oppe og fremme, og de er gode til å blokkere skuddet Tromsø. Å forsvare seg. Du ser det på den blokkeringen til Anders Jensen også. Det er hele hjertet. Det var jo meget bra av Bjørkan i forkant her. Veldig ofte at de prøver å spille opp i fot, og så skal de kombinere seg inn i 16-meteren til Tromsø. Det er vanskelig. Men er det et lag som kan få ut inn, så er det selvfølgelig Glimt. Berg til Brisvem av Gomo. Overmål treffer ikke den. Får ikke tak i den valen. Nå skal slå det innlegget. Skli bare av. Albert Grønbøk i kjempeform. Holdes unna. Det er godt gjort da, Bjørka. Ja, veldig fin detalj. Bruker teknikk og kraft når han kommer seg fri der. Sjansen til Glimt hittil, den snyteste egentlig for av Anders Jensen. Startet
Kjenstad, Jostein Gunnarsen var ute. Startet ikke sist, men nå Sveche ute, og da starter han igjen. Ikke første mann på blokka, men meget solid. En millimeter bak de andre der, når det gjelder å kapre startplasser på permanent basis. Passert 40 minutters merke. Har gått unna den første omgangen her, og imponerende hvordan Tromsø står imot. Bra spill. Ja, det veldig bra. Risumba Gomo. Å, her går det på skinner. Men det en viktig inngripen av Vesterlund. Gikk lenge på skinner. Sørli. Øyvann. Patrick Berg. Napoleon Romsås. Det var Patrick Berg. Han har tatt ansvar, altså. Spesielt etter Tromsø som skårer. Patrick Berg synes jeg både med og uten ball. Brunstad fet. Mal Pellegrino med utsida av foten. Jeg har unntatt to fra Tromsø inn i egen 16 meter. Selvfølgelig blir det som de leder bort mot beste lag i landet. De fortsetter å ta på seg press der og bruke tid på den måten med ball bak her. Haugård jo helt iskald. Positivt ment altså. Helt ikke stresse i det hele tatt med ballen i beina. Yttergård Jensen. Samme. Tråkker litt på ball. Viser at han har kontroll. Her Tromsø i førersetet. Selv om de på Aspmyra. De leder 1-0. Og de har god tid. Så kommer gjennombruddet. Jan Peter eksploderer i bakrom. Han får noen meter. Har med seg spillere i boks. Bjørtøft gjør en god jobb. Ja, det var viktig. Det små marginer unna. En stor sjanse, tror jeg, for Vesterlund på motsatt side. Det fascinerende å se på Tromsø nå. Nå det fort, og nå sender de frem mange. Halve laget. Ja, det en stor strekk nå. Se om de gir denne her en sjanse. Patrick Berg igjen, rydder opp, veldig god ut på her. Takling fra Yttergård Jensen, rett foran dagens kampleder. Frispark for Glimt. Ja, satser for hardt der selvfølgelig Ruben Yttergård Jensen, heldig som slipper unna gult kort. Minuttersmerke. De har i veldig stor grad neutralisert Bodø Glimt her, tidlig. Litt jobb igjen å gjøre før pause, selvsagt, men dette har vært solid. Ja, det ble ikke så mye mer jobb, for her det pause. Tromsø leder 1-0. Det Napoleon Romsås som har gjort målet. Vi tilbake med høydepunkter. Velkommen tilbake til Aspmyra. Det står 1-0 til dere. Gaute Hellstrup, hva har dere snakket om i pausen? Ja, vi vil gjerne bli litt høyere i perioder. Vi blir veldig lav, klarer ikke å løfte presset, klarer ikke å komme ut. Så synes jeg vi jobber knallhart rundt egen boks. Så få tak i noen av de ballene, løfte press, få kontra litt mer. Så føler vi det en del muligheter når vi har ball. Vi får noen overtalssituasjoner rundt back vi kan kjøre.
Når de blir litt passiv, lavere, så kan vi gjøre enda litt mer, så artig omgang for oss. Veldig bra, takk skal du ha, Kjetil Knudsen. Hva skal dere justere inn det andre omgang? Nei, vi har justert litt på låsen, hvordan vi skal ta det i forhold til den. Ellers så er det vi som styrer mye, men det er for upresist på siste tredjedel, og vi må kanskje være enda mer tålmodige. Det er de viktigste stikkerne. Takk skal du ha, lykke til. Da er vi klare for siste. 45, Tromsø med avsparket, leder 1-0. Nå gir det sjansen fra avspark her, Vesterlund. Napoleon Romsås. Yttergård Jensen. Kommer rett ut fra pause mot Brann. Med 1-0-1 som skåret umiddelbart i andre omgang Tromsø i forrige match. Det var et godt avsparktrekk i hvert fall. Det var det. Janne Blad. Se om det Tromsø klarer å komme seg høyere i perioder, var det Gaute Hellstrup ønsket. Klimt, kanskje enda mer tålmodige. Større presisjon i pasningsspillet. Det var det som ble nevnt fra Kjetil Knudsen. Runar Espejord møter. Det en fin veksling med Mbangomo, men inn til Haugård. Godt gjort. Napoleon Romsås i mellomrommet. Skjærer inn. Og så over til, eller mot i hvert fall. Jao Peitzel. Hadde en plan der også, men utførelsen du stod på. Vi kan kjøpe hele Tromsø hvis vi vil. Henger det på banneret der. Fyrer jo litt opp under det også, selvfølgelig. Så er vel det laget med lavest budsjett, i hvert fall en av klubbene i Eliteserien. Så driver fornuftig Albert Grønbæk. På den siden så bor det mye, altså, Klintlaget med Bjørkan, Grønbæk og Pellegrino. De klarte ikke å skape veldig mye i første omgang, men der bør det være muligheter. Vår frispark der. Ja, jo. Tar i hvert fall ball og tar mannen også, da. Skårer nærmere 60% av goldene sine i andre omganger, Glimt. Patrick Berg, her kan mye skje. Det er midt foran Mål Haugård, som med sola i øya. Han har et voldsomt tilslag når han treffer Patrick Berg. Det er en i muren. Han går forte. Det er til om at ballen beveger seg i lufta også. Skal de til å score på 2 meter danske derfra. 1-0 i Eliteserien denne sesongen. Det var på et vanvittig bra langskudd mot Viking. Her går de anker og gjennom mot Vesterlund. Napoleon Romsås. Har Jao Peitzel som et alternativ. Brice Mbangomo følger med. Og nå er det Jao Peitzel med ball. Skaffer seg for å kaste Tromsø. Veldig uredde når de bruker ball her, Tromsø. Jao Peitzel. Flott ball til Erlien.
skaffer også et hjørnespark. Spiller veldig god fotball fra forsvarsspillerne og framover, inkludert wingbacken. Jakob Napoleon Romsås involverer seg stadig mer også med ballen. Flytter opp tungskyts. Hjerte Dahl. Stor rekkevidde, han som leder toget der, og så kommer denne fra Kentar Antonsen. Åh, Jostein Gundersen nære på. Ja, tøft forsvarsspill av Bjørn Tuft. Ja, det smeller godt der inne, altså, men det var Gundersen som kom fri. Stor sjanse det. Får satt hodet på ballen, men treffer Bjørtuft med avslutningen, og så fullfører han inn i Bjørtuft etterpå, så det kan forstå at det smertefullt, altså. Ja, får seg en skikkelig brikke der, Bjørtuft. La oss håpe at det går bra. Mye vått I den duellen. Så har vi jo bevegelsen på Glimt-benken. Selvfølgelig bare å sende Brede Mo rett I oppvarming. Med flere. Holder spillerne klare. Brede Mo. Bare stående Odin Bjørntuft. De rullerer på stoppeplassen. De to stoppeplassene. Ikke alt for mange alternativer offensivt nå da for Glimt. Det jo ikke til å komme fra at Lasse Nordås med, og han kryper jo nærmere og nærmere spilletid der. Glimt trenger mål. Ja, Runar Espejord har ikke fått det til tidligere Tromsø-spilleren. Og faktisk tilbake til 2018 I Eliteserien for å finne sist Tromsø slo Glimt her på Aspmyra. Da var det nettopp Runar Espejord som skårte for Tromsø. 1-0-seieren. Nå spiller han for Glimt, men har blitt litt involvert. Spille ute. Quarterback, ja. Så det lagt til. Han sto I skro over seg. Så det lagt til I forkant av 1-0-goal. Så det veldig vanskelig å se om han kommer til å slå kort eller langt, for han trenger jo ikke noe tilløp for å slå langt heller. Og da blir det veldig overom der, for de faller av, og da syrer seg gjennom på denne måten Westerlund. Ja, og Painsil alene I motsatt. Haiken ute og snapper. Setter kjapt I gang. Nå det strekk I Tromsø-laget. Ballen dømt ut. Meget god jobb av både Ruben Yttergaard Jensen, men kanskje spesielt Jao Painsil her, som først nære ved å få avsluttet den enden, og så tverrbenderen og spurter tilbake. Og der får vi et eksempel på hvorfor da. De sier at det slitsomt, det mye løping. Det kult å få de oppgjørende her da. Smilte på snor forrige sesong. Napoleon Romsås der spilte vel A-lagsfotball for første gang for to år siden. Nummer 10 hos Tromsø. Kampens eneste målskårer til nå. Rode til Bjørtuft. Bjørtuft på beina igjen, men den passningen slås ut over sidelinja. De dyktige også, de to spissene til Tromsø, til å blokkere passningslinjen inn til Patrick Berg. Han jo viktig, og det jo ofte man ser det når lag møter Glimt, at de gjør alt det de kan for å hindre Patrick Berg I å styre for mye. At 10 veldig gode minutter nå, Tromsø, kommet ut til andre omgang, og stått bra. Til Glimt unna. Kommet seg altså høyere I banen, som var et delmål for Gaute Ekstrøm. Ser på tempo her, Glimt. Hjerte Dahl. Og Kasper Øyvang klarer å få tak I det.
Gjennom spiller til Napoleon Romsås. Han med seg ærlig igjen. Og så blir det for ubesluttsomt. Amal Pellegrino. Bryr spillet. Kjempeovergangsmulighet der for Tromsø. Veldig nære. Mangler den siste passning før de får en stor sjanse. Virkelig gode skåringsmuligheter om han treffer på den siste passningen. Når det sagt, så gjelder det selvfølgelig laget med ballen her også. Glimt, Patrick Berg. God rytme helt til passningen. Den siste. Ja, nå rister det på Aspera. Mobiliserer skikkelig begge leirer. Den er langt ute, stupender. Klar offside. Ja da. Det var det. Oi. Hvem har gått nå? Hygger Kent Aire Antonsen til. Men innkast for Glimt. Frispark imot. Keeper-type.
Napoleon Romsås da. Henter frem noen triks. Den er offside. Han har selvtillit ut på der, med drakk nummer 10 og nedrullede strømper og... Ja. Oslo Østgjøtt. Ja, han har spilt seg på seg skikkelig selvtillit også. Han var lenge veldig god på trening. Fikk det ikke helt til å flyte i kamp, og så kom disse to goalene mot Brann og... Selvtillit en rå greie I fotball. Kom en ny goal I dag. Selvtillit generelt. Undervurdert. Sist her nå. Brisbane Bagomo drar igjennom. God rytme. Innlegget mot Espejord. Jostein Gundersen får avverget. Ligger inn opp. Åh, her går ting glipp sin vei, men får ryddet unna. Får spilt litt på styrkene sine og Tromsø. Det forsvarsbildet som liker å forsvare seg og bekvemme med slik kampbilde og gode på det. Men det alltid minst en av de tre der som har kontroll på situasjonen og de der hvor de skal være. Veldig våkne, oppmerksomme. Det en halvtime. Ja, og man kommer jo til å bli mer og mer sliten, og da blir det vanskeligere og vanskeligere. Ærlig, Romsås drar igjennom, velger henne I Hjertedal. Spiller så voksent 17-åringen. Der vi Vesterlund, se på Vesterlund, et nydelig første touch inn på tvers. Og da! Ja, Paintin! 0 til Tromsø. Dette utrolig imponerende. Ja, han kommer inn I 110. Det Jao Paintsil og setter han opp I rede. Første touchen til Vesterlund. Det bra også. Men Vesterlund, han jobber. Han har vært på jobb I dag. Og der får han litt belønning. Nå Glimt til trøbbel. Hva nå? Igjen mye tid. Minner om denne cupkampen. Tromsø leda 2-0. Til det var igjen 13 minutter. Da meldte Glimt seg på. Og 5 minutter på overtid for en måte siden. Så satt de inn overtidsskåringen. Og vant 3-2. Men nå Jensen og Tromsø på offensiven. Motsatt til Vesterlund. Ja, det burde han gjort. Det mye lettere å se herfra enn på banen. Det veldig lett å se herfra. Det lett å se at Tromsø har selvtillit og godfølelsen I laget nå, og at frustrasjonen begynner å bre seg I Glimt. Men de har rutinene fra disse situasjonene. Dyttet på hverandre I 10-15 sekunder, så de to har ikke klart å roe seg ned før dette skjer. Men det først Kent-Are Antonsen som går over streken, men så lurer jeg på om Brisbane Bagomo gjør det samme like etterpå. De
overkokt I toppen begge to I det dette skjer. Ja, bobler fullstendig over der. Så skal ha gult kort, det ingen tvil om. Se hva Tore Hansen finner på. Han kaller til seg Kentare Antonsen. Kjører en monolog. Nå opp med det gule. Da Kentare Antonsen nede I dommers bok. Vi Antonsen på, men den der, bytten fra Antonsen først, og så kommer lille skallen fra Grønbæk. Gult begge veier. Synes det greit, det. Ja, gult også til Albert Grønbæk. Ja, godt dømt, faktisk. Så det Ytegård Jensen som går inn og prøver å roge bytten, og så tror han sklir og hamrer en skvist mellom to spillere og får vondt av den grunnen at det ikke var noe voldelig akkurat der fra noen side. Så skjer det rett foran blinken, og da blir det alltid ekstra temperatur. Ja, her har vi Lasse Borås. Hentet til Tromsø. Trente med dem for å gjøre seg klar fra 1. august når han deres eiendom. Men hentet tilbake til Glimt. For å være med I denne matchen her. Merkelig situasjon. Her vi har Mal Pellegrino. Godt forsvarsspill av Vesterlund. Sett på Napoleon med Romsås. Han henter fram mye. Albert Grønbæk løper opp den. Han har fått to flotte mål. Viktige mål. Gjennomspillet til Erlien foran 1-0. Ble telt til 24. Pasningen av vår kollega Espen Haug. Redningen til Aikin, nummer 25. Og så da satte Romsås den inn på trekk 26. Høyoktans angrep I lengderetning. Kulminert en passning fra Vingebæk til Vingebæk og opp I nettaket 2-0. Nå det Glimt som jakter, men Tromsø har tatt rytmen ut av dem. Det har vært stopp I spill og det har vært frustrerende for Glimt. Altså får Tromsø disse overgangene som de tar på en fornuftig måte gang på gang. Og Vesterlund blir jo aldri sliten. Sørli gode tyngdeoverføringer. Så det gult på Yttergård Jensen. Da Kentare Antonsen gult. Ruben Yttergård Jensen har gult. Litt å si på det.
Klart gult kort på veteranen. Han forholder seg til det. Resten av matchen har stått ikke i fare for å måtte sone med Kent-Are Antonsen. Han fikk sitt fjerde. Om notatene mine stemmer, så må i så fall stå over neste match for Tromsø. Men det her og nå som det viktigste. Og det en god passning igjen. Grisvend Magomo i gresset. Spiller vinkes videre. Innlegget mot Espejord. Han klarer ikke å få tak i den. Møter motbør nede blant Thiel-fansen etterpå. Ser vi den? Ja, vi ser ikke noe klar forskjell, så jeg tror den grei. Det selvfølgelig kontakt mellom de to. Det ikke noe spark på bein eller den slags. Så liten skubb ut med øyrearmen, men ikke nok til at det skal være straffespark. Kommer et bytte. Brise Vembangomo ferdig spilt. Skjattes av Fredrik Sjøvold. Imponerende av Hjertedal. Vanskelig, tøff kamp å komme til, og så har de gjort det veldig, veldig godt. Og han en ung kar som får god erfaring og har spilt en fin kamp for Tromsø. Gjør hvert sitt spillebytte. Begge lag her. Felix Winther tilbake fra skada mot Brann. Kom inn i den matchen. Og Glimt som setter inn Fredrik Sjøvold. Startet de to siste og kom inn mot Bohemians. Skal ha gode bein, i hvert fall på papiret, når man ser på kampbelastning. Det enige at Hjertedal, ny voksen og solid fotballkamp fra nummer 27 hos Tromsø. Fra hjemmelaget. Det er god glimt fotball når det spiller seg løst der. Men så er det herfra inn da, som har vært en stor utfordring for dem. Skapt veldig lite. Mange passninger hos Glimt. Trykker i bredden. Brunstad Fet drar igjennom på innsida. Sørli mot Espejord. Det mat for Haugård. Det Sørli som hadde denne headingen i nettveggen da hele Aspmyra trodde det sto 1-1. Der med Napoleon Romsås på Erlien. Patrick Berg finner Bjørkan. Selv om han under press, dette Bjørkan god på. Så søker han Pellegrino. Westerlund skjermer den ut og ser på Westerlund. Westerlund. 2-0-skåringen i droneformat. Ja, her ser vi jo hvor godt et angrepet til Tromsø er. Altså, det mange som involvert, og det veldig fin rytme. Og det touchet der, som egentlig gjennombruddet da, fra Westerlund. Passningen, og så avslutningen til Painsel også, som glimrende. Veldig, veldig flott fotball av team. Ja, det friges noen oxytociner blant Tromsø-fansen etter en slik scoring. Han får jo også et pusterom, selv om 2-0 har vist seg historisk sett og ikke nødvendigvis være veldig komfortabelt. Her kan det bli 3. Westerlund.
Felix Winther til Vesterlund. Klarer å holde ballen I egne rekker. Helt rolig der, Yttergaard Jensen. Enormt viktig å ha en slik kaptein ut på her for Tromsø nå, som har rutinen, har roen og stått I slike situasjoner før. 5 minutter igjen. Nærmer oss tidsrommet. Glimt I cupen, giret på og skåret 3 mål. Det husker jo selvfølgelig Tromsø-spillerne. Det husker de veldig godt, den rolla. Det har de snakket mye om. Det har vært mye motivasjon for denne kampen også. Vesterlund, Haiken langt ute. Hender den unna. Napoleon Romsås. Nei, beklager. Winther, dette Napoleon Romsås. Ah, se hvor han tråkler seg gjennom. Kunne gått lengre der også. For bort med to glimtspillere. De gode tekniske detaljene har kommet på løpende bånd fra Jakob Napoleon Romsås, spesielt etter pause. Der var det ikke klarere hvor alene han var til slutt. Gode solopinter. Loda. Haltlengende vrist. Ut til Sørli. Sjøvold. Få ball her. Ja, flott til Brunstad Fett. Jan Pinsel henger med. Felix Winther. Får slått unna. Til Tromsø. Se hvor lenge han holder. Holdt I en time mot Brann. Kom I hjørnesparket. Kentar Antonsen etter unna. Og nå da. Amal Pellegrino. Inn på tvers. Og har. Helt utrolig. Uhyreviktig fase for Tromsø her. Og holde Glimt unna. Kommer et mål, så har vi sett det gang på gang på gang at Glimt fort gjør et til. Ja, det burde ha blitt en enda større sjanse også. Innlegget slås inn der. Så ender det hos Anders Jensen, som har spilt en kjempekamp I forsvaret til, til Tromsø. Løpet til Napoleon Romsås der I nå, så hans kjørt ut. Nå var det jo klart 3 glimtbytter og 2 hos, hos Romsø.
sender frem det de har. De står bare igjen med stopperne nå, Glimt, Bjørtuft. Her kommer innlegget, helt motsatt mot Grønbæk. Får reddet den inn igjen. Haugård holder den etter redningen fra landsmannen Albert Grønbæk. Pinsille nede, tar seg til anklen. Ja, han er ferdig spilt. Det også Napoleon Romsås. Tromsø tar ut begge målskårerne. Her har vi 1-0 ved Napoleon Romsås. Ja, det de to du har snakket om tidligere som har kommet fra lavere divisjoner og virkelig tatt nivået og i kjempeslag. Både Jakob Napoleon Romsås som har hatt en veldig god kamp. Det samme kan vi si om Yao Painsil ikke vært veldig delaktig offensivt, men han først der fremme, så skårer han et flott mål. Ja, de bor sammen nå i leilighet. De to nyankomne Oslo-guttene som har gjort mål. Jesper Bergseth Robertsen kommer inn for å ta et viktig skift for Tromsø. Han født i 2004 og spiller på U19-landslaget. Kommer også Runar Norheim inn for da Romsås tilbake fra skade sist mot Brann. Kom inn av assist. Fire bytter. Og vi på jobb her, Simen. Ja, Adam Sørensen, Brede Mo, Ulrik Saltnes og Lasse Nordås på vei inn. Ja. Pellegrino får ikke vinklet den til noen medspillere. Ikke hatt den. Om to dager så han Tromsø-spiller. Han har trent med Tromsø de siste ukene. Ja, det spesielt. Kalt tilbake for å være med på benken i Europakamp. Og hør nå. Merkelig situasjon. Tromsø angriper. Satt inn på en alene for å hindre Tromsø seg nå. Ja. Kanskje man sa i intervjuet før kampen, det jo alltid gøy å være ettertraktet. Det godt, det godt for. Her satt Runar Espejord. Lasse Nordås. Vi vet når forrige lag vant her som ikke et Molde i Eliteserien. Ja, mai 2019. Ja, det setter ting i perspektiv. Her er fyrverkeri og kjør. Haugård treffer på det. Fredrik Bjørkan. Og han smetter gjennom. Dette veldig bra, men passningen sitter ikke. Bjørkan, det tross alt også bra av Vesterlund som fullfører det og blir med han hele veien, så han ikke kan løpe uforstyrret inn i 16-meteren. Ja, nå nærmer de seg nå. På klokka, pluss. Det nok av tid for Glimt å gjøre både ett, to eller tre mål. Forløpig står Tromsø imponerende godt imot Glimt-trykket. Unngår også å bli alt for dype i perioder. Ulrik Saltnes vipper den gjennom. Det et godt forsøk, men ut over dørlinja. Matchvinneren fra cupkampen.
sjette minutt. Så det lite som tyder på at det skal bli lagt til veldig mye I denne kampen. Vi får se. Toppresse til Tromsø som vinner I terrenget her, Glimt. Sitter ikke rytmen helt. Den da, mot Pellegrino, Jostein Gunnarsen. Bjørkan. Har ikke tapt hjemme på Aspmyra denne sesongen, Glimt. Nå sjansen stor for at de gjør det. Men det tid igjen på klokka, og her kommer innlegget. Haugård ute. Han snapper, og så glipper han igjen. Her lever farlig der. Trygg. Han har allerede begynt å tenke på hva han skal gjøre med ballen. Bjørkan. Han pakker laget sitt der inne. Tromsø. Men Pellegrino får tak I ballen. Nå da, kanskje et langskudd fra Grønbekk. Han får slått en unna farlig område. Her går meget solid det. Det blir hjørnespark. Som begynner å bli litt mer stressa nå og sliten her. Får I et frispark, Tromsø. Det klart skulle glippe på den ene skåringen her. Da blir det et spenningsnivå som kan bli krevende. De har jo redda seg inn I noen kampe glimt på hjemmebane, blant annet mot Brann og mot Molde. Men dette ser ikke bra ut. Selvfølgelig, de suverene serieredere, og alt ser lyst ut sånn sett, men akkurat I dag, dette her smertefullt, det som skulle bli tatt. Det slag om Nord-Norge. Vesterlund vinner I lufta. Går den via Glimt-spiller og ut. Så kast for Tromsø, da går sekundene. Kåret til dagens Glimt-gutt. Rom for Kent-Are Antonsen, men slåss ikke presis nok. Han får likevel tak I ballen da. Spiller nok en gang av press på vridd spillet. Tromsø-spillerne flinke til å komme seg på riktig side kjapt. Bjørkan, Pellegrino. Flott gjort av Pellegrino. Men Vesterlund henger på som en klegg. Bjørkan. Robertsen kontakt I hodespillet. Ikke vunnet her siden 2018, Tromsø. Patrick Berg til side for mål. 90 minutter nå, og 5 minutter Tromsø unna noe som vil gi gjenklang, ikke bare I Nord-Norge, men I fotball-Norge generelt. Ja, det vil jo selvfølgelig være sesongens store høydepunkt, det for Tromsø. Umulig å toppe, dersom dette holder helt inn. Og det har vært en veldig
veldig solid lagprestasjon. Altså ingen svake ledd. Virker som at alle har hatt dagen. Det kan man ikke si om Bodø-Glimt, og da blir nivået de to lagene imellom jevnt. Og så har Tromsø vært gode I øyeblikken og skåret mål. Men det fortsatt tid igjen. Dette Glimt-laget her har lært oss, det at vi må spille til dommeren blåser av. Ja, det tid til å score to mål. Absolutt. Begynner å få litt dårlig tid da. Det innlegget da. Lasse Borås. Det siktepunktet. Det bare en repetisjon på det vi har sett gjennom hele kampen. Ålreite posisjoner spiller seg inn på siste tredel, men så mangler det mye I kveld fra Glimt. Han løper til krampe og tar bokstavlig talt. Jostein Gundersen også. Fyrer han opp supporterne. Nå skal vi ha et nytt dobbeltbytte for Tromsø. Kent Are Antonsen ferdig spilt. Han sliten om. Han har vært veldig god for Tromsø. Veldig god med ballen. Treffsikker, kreativ, sto bak den store sjansen som til slutt ble 1-0-mål også. Og så det Erlien som går av, kjører inn et dobbeltbytte. I jakten på å forsvare, eller ikke I jakten I det hele tatt, I forsvaret av tre poeng. Mikael Koske da, stopperen som legger seg opp på topp der. Sette tar ut en spiss inn en midtstopper som blir liggende på topp. Kom inn for Tromsø. Altså det et stort talent. Ta inn med Koskela, inn med Tobias Hofstad. Til sin åttende innhopp denne sesongen av 2002-modeller. Ja, nå kan de ikke ha lang angrep lenger, nå må de bare kjapt framover. Det prøver de også. Bjørkan. Kasper Øyvann. Han mener det ikke corner, men det det nok. Denne må forsvares. Så ikke blir det et par smertefulle minutter for Tromsø-gjengen. Dette må Glimt kapitalisere på. Løftes inn, og der! Ja, de blokkerer det som blokkeres kan. Så det Hofstad, løfter blikket, ser Nordheim. Men inn til Haikin. Og da prøver Glimt igjen. Malpe legger inn nå. Patrick Berg. Adam Sørensen. Inn på venstrebeinet sitt. Det under minuttet igjen av annonsert tilleggstid. Vinter opp I lufta. Hofstad gjør løpejobben. Ballen slås ut, og da det corner. Ja, denne må settes, og så må de hente ballen. Og prøve å få til noe igjen. Robert Schneider unna. Med skuddet. Til side på mål fra Sjøvold. Og se på denne gjengen. Nå fyres de opp. Nå skjønner de det. Ja, nå det godt opp for det. Nå vi forbi Ulrikke Sandnes time også. Her har vi målskårerne. Ja, det der. Langt utspill fra Haugård opp mot Koskela, over ham Felix Winther,
kommet inn og gjort et solid stykke arbeid. Nummer 7 hos Tromsø. Og der det over. Tromsø vinner slaget om Nord-Norge. Tromsø slår umulige Glimt på Aspmyra. Ja, det en utrolig triumf for Tromsø idrettslag. Og det et bevis på at Tromsø ikke bare et blaff, de the real deal denne sesongen. De har kommet opp og yppet seg med de aller beste og tatt plass i skikte bak Bodø-Glimt selvfølgelig, men i kveld så var de best. De var best foran mål, de var best av de alt. En jevn kamp, ja, for all del. Men utrolig imponerende det Tromsø fikk til i dag. Ja, det der Tromsø-laget der, det der et godt håndverk fra Gaute Hellstrøm. Og det som du sier, the real deal, det ekte vare. Det ærlig stykke arbeid som betaler seg her. Kommer ned til Aspmyra og drar herfra med 3 poeng. Og den gjengen der, det var påskrudd i mange timer før match. Klarte å holde Amal Pellegrino og Glimt unna. Måtte grave, og de gravde så dypt. Men ja, de har vist seg gang på gang, de til å regne med. Og denne svir selvfølgelig veldig for Glimt, og der har jo Jon Børrestad og selvfølgelig fått med seg en av målskårerne. Det danses på Aspmyra! Det jo Pencil! Han skulle egentlig snakke med oss, men han har gått rett inn! Nordnorsk samba! Se på bortefeltet da! I kveld de storebror! Sett litt ord på dette her da! Nei, det er så jævlig deilig. Tredje forsøk, vi har vært uheldige etter siste match med litt dommer involvert og alt som er. Så det her fortjente vi oss en fantastisk innsats av alle gutta. Vi kjører på, det her var deilig, dritdeilig. Du har sokkene på enda, men du må ha løpt av deg. Så fikk du sett inn en scoring også, hva går gjennom kroppen din da? Nei, det er absurd, det var bare veldig, veldig deilig. Hadde løpt om banen i dag, er dritsliten, og så kommer den, det var veldig, veldig deilig. Og det har vært bygget opp i nord her til en voldsom rivalisering. Vi har sett bannere, vi kan kjøpe hele Tromsø hvis vi vil. Glimt, seriemester, høye, mørke og så videre. Og så kommer dere her og gjør det! Nei, det sier litt om at de vil kjøpe oss, det jo et kompliment. Eller de kan kjøpe oss hvis de vil, kanskje de burde. Så som vi vant i dag, det var dritdeilig, og det er ikke så mye mer å si enn egentlig, det var klasse. Bortefansen her da! Nei, det de... De gjorde en enda bedre jobb enn oss, og det hjelper så jævlig å ha dem bak ryggen her. Altså. De gjorde en fantastisk jobb. Vi hører dem bedre enn de andre her. Og det i undertall som bar det, så det var helt fantastisk. Altså. Hvor har du lært å danse? Jeg afrikaner, det ligger i genene. Dansløs, dansløs! Nok en målskårer her. Napoleon, ta imot hyllesten da! Se på de folka her som har møtt opp for å heie på dere! Før du blir skadet, må vi rive deg løs her. Pass på slangen, så det kan du plukke opp hvis du vil og ha med deg til sengs i kveld, men du skårer målet igjen, og du gjør det på Aspmyra. Hvordan føles det å ta 3 poeng her i Løvens hule? Skikkelig deilig. Skal være helt ærlig, jeg visste ikke om det går til å skje. Men vi har en skikkelig bra innsats i dag, og det fullt fortjent. Hvor tøft det ut på deg? Du sa du var veldig sliten til pause. Ja, de har jo ballen nesten hele tiden, og vi kontrer. Men vi er ganske gode på det.
Så utrolig gøy. Hva er det med Tromsø da denne sesongen? Hva er det med denne gruppa her som gjør at dere klarer å stå frem på denne måten? Det er det første hjemmetapet til Bodø Glimt på over to år i Eliteserien. De går målløs av banen også. Nei, vi er en skikkelig bra gjeng. Alle backer hverandre. Vi jobber for hverandre. Vi går i taklinger, blød på drakta. Da, ja. Bare for de her gjør vi alt. Er det på tide å begynne å snakke om medaljen nå, eller? Nei, ikke spør meg om det. Jeg vet ikke. Hvorfor ikke? Nei, vi tar en kamp om gangen, og så ser vi hvor det ender. Ok, da tror jeg det skal dras i gang med Rupert her. Du får bli med og hygge deg. Gratulerer. Fra Tromsø. Hjerte Jens Hjertedal, gratulerer så mye. Det her må vel ha vært en av de største dagene i din fotballkarriere til nå. Ja, det var helt fantastisk. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg jævlig stolt av laget og det vi leverer i dag. Så. Nå skal jeg bare nyte kvelden. Så vidt jeg har sett, så har du vel kun spilt i Tromsø hele ditt liv, stemmer det? Ja, det stemmer. Jeg hadde ett år i barnehagen i Fløya, men fra første klasse på barneskolen så har det vært tidlig hele livet. Så, ja. Men hva betyr denne seieren her da? Jeg så jo under match, du jagde opp supporterne, du var veldig påskrudd. Ja, nei, det er helt ubeskrivelig. Det betyr alt for meg å vinne mot Bodø Glimt, så ja, jeg skal nyte kvelden i dag. Og nå kan dere plante dette gedigende TIL-flagget her på Aspmyra. De mener de er storebror. Hvordan føles det å på en måte gi en på tygga tilbake til Glimt? Ja, jeg vokste opp gjennom årene med ungdomslag og at vi er storebror, så det er helt riktig det de har hengt opp her. Men hvem er du? Hvor kommer du fra? Du herjer jo på midtbanen her som en 17-åring. Nei, det er å være rolig og høre på beskjed man får av treneren, så går det greit. Kommer man til å ta i Tromsø nå? Hva sier du? Kommer man til å ta av i Tromsø nå? Ja, kanskje i kveld og i morgen, men så har vi en ny kamp på søndag. Så ser frem til den etter hvert. Så det er ikke noe snakk om medalje og den slags? Nei, jeg ser ikke så mye ut på tabellen. Nei, det har du bare lært å si. Selvfølgelig gjør alle fotballspillere det. Ser litt på tabellen, men neste kamp er på søndag. Så nytt i kvelden i dag og i morgen. Så ser frem til neste helg. Hvordan skal du feire dette her da? Nei, det blir på hotellet, så spis noe god mat, type. Ja, og det blir brus, ja, for du er 17 år. Det blir brus. Veldig bra. Se her da, de planter altså Tromsø-flagget i Løvens hule på Aspmyra. En maktdemonstrasjon av Tromsø. Vi har mange flere reaksjoner fra slaget om nord som endte med rød og hvit seier. Så det er bare å bli her, vi er straks tilbake.